Eivind Helstrøm og Knut Aril Hareide har mistet jobben. De er nå på NAV for å prøve å få seg nye jobber. Hvordan vil det gå da, tro? Jeg skjønner ikke hvordan jeg kunne blitt arbeidsledig. Jeg skulle jo bare lage pølse på TV. Så greide jeg å ta fram feil pølse. Og jeg mistet jobben fordi det var en ny leder i Kristelig Folkeparti. Og så viste det seg at han var homofil. Og det kunne ikke jeg ha noe av. Rett og slett. Ja, og nå må vi jo søke avkomstjobber. Den første nye jobben vi fikk gikk jo ikke så bra. Nei, fy faen altså. Det var dårlig greie. Billettkontroll. Ja, to sek. Her. Hånda vår. Det der er ikke billetten din. Hva faen snakker du om? Det er helt i alvor. Driver du og ljuger? Du kan ikke drive og ljuge i kristen tro. Jeg er jo faen ikke kristen engang. Hva er det du sier? Faen ta dere jævla. Ja, lag en god marinade av trinene hans. Ja. Ja, faen da. Dette er godt bruk av råvarer. Det så virkelig ut som en Sebastian. Men så var det jo Halvor da. Ja, jeg synes han fortjente banken. Han snakket sånn om min Gud. Og det gikk egentlig ikke så bra på den neste jobben heller. Nei, men for faen. Jeg er der igjen. Ja, jeg skal til kassevin. Det har seg faktisk sånn. At her står det, ser du, i Bibelen, at man skal ikke servere vin. Så jeg kan dessverre ikke gi deg et glass med det, altså. Ja, men for faen, jeg skal jo ha et glass vin, da. Er det så jævlig farlig? Ja, men hør nå her. Her står det svart på ett. Nei, faen i Bibelen! Hva sa du, vin? Ja, et glass vin. Ja, vin, det skal vi få fikse. Det er sånt, det er gode saker. Det her har stått nede i kjelleren min i snart 10 år. Så dette her, kan jeg love deg, er gode saker. Men... Nå tror jeg du skal holde litt kjeft. Gå og lek med barna bak der, du da. Eivind. Nei, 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 nei! Vin skal smakes. Ikke drikkes! Ja, men for faen da, det er jo en bar! Nei, nå skal jeg vise deg! Du må! Ja, men for faen da! Sånn skal det gjøres! Altså, jeg har ikke vært i bar før, så jeg visste ikke at det var alkohol der. Og, altså, i Bibelen så står det jo at man ikke skal drikke eller konsumere alkohol. Ja, folk må virkelig lære seg at vin, det skal smakes, og ikke drikkes. Kan Eivind og Knut Aril komme til resepsjonen? Vi har en ny jobb til dere. Dere skal bli meglere. Endelig! En jobb som ikke er for avskumme. Er du klar? For nå kommer han snart. Ja, det er jeg. Kom inn, kom inn! Ja, men for faen da. Er det dere to igjen? Jeg gidder ikke mer. Ja, men la oss komme oss til selging av huset her nå da. Jeg kommer faen ikke til å kjøpe ned av huset, dere! Nei, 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 nå hører de på meg. Et godt hus begynner alltid med gode råvarmøbler. Du, Eivind. Du kan ikke drive og ljuge her bare for å selge, faktisk. Det er en liten jente som er død her. Nei, men hva faen da? Ja, men du, ta det helt med ro. Jeg hadde lille Bendres her forrige uke. Så det er faktisk null problem. Og det har jo faktisk vært på TV det da. Så det er jo litt kult faktisk.
Det har vært på TV, liksom? Ja, og det kommer sikkert til å være på TV igjen. Ok, jeg tar det. Deal! Den er bra. Men jeg går.